På Finnskogen Kro og Motell, eller Tanken som det heter på folkemunne, ble den aller første Finnskogfestivalen arrangert 1. til 3. august. I naturskjønne omgivelser var det duket for bokbad, sang, trekspillmusikk og dans hele helgen. Finnskogfestivalen er og skal bli et sted hvor folk kan markedsføre seg, ikke bare for sang og musikk, men også for andre utøvere på Finnskogen. Og derfor har vi nå valgt at første dagen i dette tredagersopplegget skal være et bokbad, hvor forfattere, både norsk og svensk side av Finnskogen, skal få markedsføre seg. Og når det blir gjort med Øyvind Ros som leder, da er det perfekt. Jeg har bare uttatt noen jenta som kjører denne bilen, og jeg sitter ved siden av oss og tilber seg å dra på denne jenta på veggen, og det takler jeg så klart veldig av til. Og akkurat når de fester vinsjen bak på hengerfestet på bilen, så ser de at rart siden, du det fjerde gravide kvinnfolket drar på veggen i vinter. Men ja, hva det, sier dette kvinnfolket? Er dette gravide? Så heter bilen igjen på veggen en vel. Årsaken til at vi ikke blir så gamle er at vi sliter her, da, så er kvinnfolka. Ja vel, ja. Ja, det er kanskje derfor, ja. Ja. Det er sånn lenge siden jeg har skilt i 25 år nå. Har du noen sølvbrødløpsfeiring for dere? Ja, jeg jubler litt en gang iblant. Ja. Så har vi da på lørdagen, hvor vi skal ha tradisjonen tro med trekspillmusikk og gammeldans, som også er en veldig viktig del av historien på Finnskogen. Og så skal vi avslutte på søndagen med musikere som både er fra Finnskogen og som liker å spille om Finnskogen. Hvem er egentlig den festivalen her for? Den er for alle, men jeg tror vel helst at vi kan si fra 30 og oppover. Det er mange myter og historier forbundet med Finnskogen. Og kanskje det er akkurat det som gjør det spennende å ta turen hit. Ja, vi har gjennom hele året mye bussgrupper som kommer fra flere kanter av landet. Og det Finnskogen er kjent for, det er fred og ro og mystikk. Og den mystikken, den er veldig viktig å ta vare på. Tusser og troll, det har vi faktisk rundt omkring. Og flere i den generasjonen som fremdeles lever har opplevd og er veldig flinke til å videreformidle det de har opplevd av mystikken, som er viktig for Finnskogen.